Og hvis han virkelig elsker meg, så kommer han til å komme etter meg. Closer to the light, no matter where we're going, I'll be by your side. And everything we used to know crashed into the great unknown. One step closer, we're gonna be alright. Det er ikke noe meg og William. Kommer alltid til å være meg og William. Vil du se på meg mens jeg sover? Jeg ser på meg mens jeg sover. Si at vi skal være sammen. Du, nå må du gi opp. Gi opp. Noorhelm? Nei! Noora, skal du passe på oss? Nå har du følt meg å bli jævlig følelse til. Greia er... Jeg er skikkelig forelsket. Sånn skikkelig... Seriøst forelsket. Jeg er faktisk menneskelig for et tilpass. At de ikke elsker deg. Vilhelm! Vilhelm! Det er faktisk ikke mulig. I'll find my way back.